Jeg satt pris på innledningen her, utifra de filosofiske betraktningene om liberalistene, for da jeg skulle opp til filosofi forberedende i 1962, så var de, mine forberedelser var litt skrantet i forhold til hele pensum, så jeg var nødt til å improvisere. Men jeg greide å bestå. Jeg har jo studert realfag, så filosofi forberedende var liksom ikke helt topp. Men jeg greide å bestå ved å improvisere rundt Aristoteles og Thomas Aquinas. Så kanskje jeg skulle melde meg inn. Så var det bare litt sånn redigeringsmessig det kamera. Er det, står det i veien for mange? Går det bra? Ja, vi synes det er hyggelig å bli invitert som skeptikere. Det er jo en hedersbetegnelse i vitenskapen, men vi blir jo også kalt fornektere. Og så kan man jo spørre, hvordan kan vi få den betegnelsen når vi faktisk har en viss forståelse for at drivhusgasser kan bidra. Vi mener bare ikke at de bidrar nok. Og at vi på bakgrunn av observasjoner mener at naturlige variasjoner har en større plass enn IPCC. Dette er egentlig en klassisk vitenskapelig problemstilling, og så er den redigert bort ved at man altså blir fornekter når man representerer den. La oss bare kort se på disse to figurene. Går det an å ta den av sånn? Da går det dårlig. Her er Arktis. Det har dere hørt masse om. Og nå skal dere bare se på tendensene. Dette er Arktis fra 1910 og frem til i dag. Og det er ikke våre data. Det er Hadcrew. Det er hoffleverandør til IPCC. Og her ser vi de varme 30-årene som vi ikke hører noe om i dag. Ikke engang når Arktis diskuteres. Og her er i dag. Og nå skal dere, mens jeg tar resten av innledningen, spekulere litt da på hva skjer her. Her gikk det ned. Går det ned der? Og her er en annen prinsippskisse i et lengre perspektiv. Kurven her er IPCCs. Og så ser vi at det er en langsom stigning. Den er borte her, for den er såkalt detrended. En langsom stigning, og så slynger det seg noen variasjoner rundt denne. Kaldt og varmt, rødt og blått. Og dette kan jo for eksempel være den. Og da kommer vi til slutten her. Her er det åpenbart en oppvarming. Og IPCC mener at hele den oppvarmingen går da inn i deres beregning. Mens andre mener at her fortsetter det kanskje som før. Det er vanskelig å sette skalaen på den til høyre. Hva, ja, den er fra 1880. Til i dag. Ja, ja. Så, dette kan dere ha i mente. Dette er et problem for mange. Ja. Men mens dere tenker på dette, så skal jeg ta en litt annen innledning før jeg kommer til innholdet. Nemlig min egen bakgrunn. For jeg var forsker og forskningsdirektør på Senter for industriforskning. Et laboratorium som var ledende på miljøanalyser. Og som sådan var grunnlaget for norsk miljøpolitikk i 1970- og 80-årene. Hva man kunne analysere der. Og jeg leste media, tabloid, og bestemte meg for rundt slutten av 1980-årene, jeg skal aldri stole på hva som står om miljøproblemstillinger i tabloidmedia. Det var den første. I 1991 så møtte jeg en geofysikkprofessor. Og da hadde det stått noe om økte stormer i media. Og jeg gadd ikke lese noe om klima, men jeg leste overskrifter. Og så spurte jeg en. Han var altså i meteorologi da. Ja, er det noe med det? Nei, sånn. Poenget er at i 1880, da
var det veldig mye sterke stormer, og det vet vi fra seilskutetida. Og så gikk det ned, nedover, gjennom 1930-årene, og så helt til 1960-årene, det var minimum, og så har det økt litt. Men hvis vi ser på kurvene her, så det jo ikke noe, det var ikke noe store utslag da det var varmt i 1930-årene. Nei, så det andre mekanismer som ligger bak. Men hva snakker vi om? Vi snakker om 15, altså 25 år med media om stormer i Nord-Atlanteren. Og går man inn i kurvene her, så ser man jo at dette ikke stemmer. Så her var det jo bare tøv. Har ikke noe med observasjonen å gjøre. Den tredje var at jeg ringte til en professor, som jeg har stor respekt for, og spurte, hvorfor bruker dere ikke satellittmålinger? Hvorfor bruker dere bakkemålinger? Altså, selv i 9-typen så sier jo ledere for Meteorologisk institutt, eller avdelingsledere, da, at altså, folk skal vite temperaturen i den vika de bor. Det jo så vanskelig. Det bare å gå en kilometer opp, så det mye mer stabile forhold og forutsigbare. Ja. Men det skal ikke brukes når man driver med klima og lager klimakurver globalt. Så etter hvert som jeg leste, så fikk jeg høre at satellittmålingene, hva var feilen med de da? For de var liksom bare... Det var noen små korreksjoner på noen små hundredels grader som satte seg sammen til under den usikkerheten som ligger i bakkemålinger. Men andre bruker dette, altså bakkemålinger og ikke satellittmålinger. Så kommer jeg til den endelige overbevisning, for jeg var utdannet og har vært professor innen og brukt metoder innen infrarød stråling og molekyler, og det det som drivhuseffekten dreier seg om. Og da hadde jeg ikke tid og ikke interesse å lese så mye om klima, men jeg tenkte at når jeg da ble pensjonist, så skulle jeg begynne å sjekke opp de tingene som ikke stemte med grunnleggende teori, som jeg hadde skrevet om i hovedoppgaven eller master i slutten av 60-årene. Og det fant jeg aldri. IPCC har ikke laget en 100-150-siders beskrivelse av drivhuseffekten og dens grunnlegg. Vi henviser til masse publikasjoner, men vi skriver ellers flere tusen sider. Så begynte jeg å lete på nett, så fant jeg noen fysikere som i 1999 etterlyste det samme. Da hadde jeg altså etter 11 år. Og så møtte jeg Steven Schneider på et foredrag i Oslo i 2009. Og så spurte jeg, du som har jobbet med infrarød stråling og molekyler, du må jo kunne si noe om dette. Ja, det hadde vært interessant om noe sånt forelå. Men det gjør ikke det. Så her har vi altså en organisasjon som opptrer på vegne av verdenssamfunnet, og som ikke har beskrevet i detalj det de bygger seg. Og det skjønner jeg godt, fordi argumentasjonene de har, de helt ikke riktig. Litt om innhold. Nå har dere jo skjønt at det en del mer ommer og venner enn det dere leser om i media. Og her skal jeg bare få lov å minne om at det to internasjonale skoleretninger. Menneskeskap, IPCC og naturlig variasjon. Og det litt av begge. Det ikke noe vanskelig å tenke seg hvor hovedtyngden ligger i de to leire. Men, her det en annen organisasjon som heter NIPS, Non-Government. Det setter dere vel til. 1000 sider om det. Den fra 2009-10. Det laget en ny i 2013. Den enda større, så det din to. Flere tusen forskere referert, flere tusen publikasjoner. Den anerkjennes ikke som et vitenskapelig produkt. Så må vi gå inn i IPCCs konklusjoner og IPCC som organisasjon, fordi at
det ligger jo noe bak når man kan komme til sånn skjevfordeling innen vitenskapen. Litt vitenskapelige prinsipper, litt historikk, og så se på de naturlige variasjonene vi snakker om, sånn at det ikke bare er kritikk av IPCC, men at det er positivt at det finnes noe i stedet. Og selvfølgelig litt om klimaeffekter, som jeg allerede har nevnt, og ingen av disse er kritiske, selv om de så å si flommer over. Og litt om Arktis og Antarktis. Men på så kort tid så blir det jo litt kort, så jeg har liksom ikke strukturert det. Jeg blander inn disse elementene i de ulike. Så spiller jo ingen rolle hva jeg sier, hvis dere sitter og tenker på at 97% av forskerne er for IPCC og slutter opp om det. Ja, 97%, det hørte vi for 3 år siden. Og da viste det seg at det var 3700 svar. Og når man hadde silt ut på kvalifikasjoner og sånne ting, så var det 77 igjen. Og 75 av de sluttet opp. Scientific American har en undersøkelse om det er vært svindel innen IPCC. Den har jeg ikke brukt før nå, men bare som en sammenligning. Det var bare 6,2% som hadde svart, men de svarte at det var 81% som nevnte på svindel. 77 mennesker er ikke noe på seg. Så kom den nyen. 77,1% Kurt, han er leder for et nettsted, Real Climate, som backer opp IPCC. 97%. Og så kom det en ny studie et halvt år etter, og den var publisert ikke i et nytt tidsskrift, men i et etablert tidsskrift. Og den viste 0,3%. Så hva er forskjellen? Jo, det er ca. 12 000 arbeidere, men 8 000 av dem hadde ikke noen konklusjon rundt IPCC. Så hvis du regner prosent av totalt antall arbeider, så er du nede i 2/3. Og så var det et definisjonsspørsmål. Så i realiteten så var det da 0,5% som indikerte dette i sammendraget. Og så ved å gå nærmere inn i det, så ble det. Og så ligger arbeidene ute på nett. Så dette er ikke noe vi har funnet på. Og da det ble avslørt og skulle offentliggjøres, så truet universitet i Nederland med represalier. Så mye var universitetet interessert i at bakgrunnsmaterial for prosjektet, som da viste seg å være tilgjengelig, at det skulle bli kjent. Noe som jo er klassisk i vitenskapen. Åpenhet. Så, men Obama bruker det, Sundtoft bruker det, statsministeren bruker det, og alle miljøorganisasjoner bruker det. Da kan man se hva det er tuftet på. Og hvis noen vil være interessert i referanser, så kan jeg sende det over til det. Da går vi tilbake til denne kurven, for nå må vi se på hva er forskjellen i våre standpunkter. Denne basislinjen er en oppvarming fra lille istid. Er lille istid en normal situasjon? Selvfølgelig ikke. Leser man det, så er det værkaldt og dårlige forhold for mennesket. Og her er det ingen, altså innflytelsen fra IPCCs CO2-teori, den kommer etter krigen. Så her er det 0,45 grader per 100 år, og den kan man faktisk identifisere gjennom solaktiviteten. Mars, Jupiter, flere måneder, altså med helt litt forskjellige form, har en oppvarming. Hvorfor skulle ikke jorden ha det? Og så har vi disse her da, som identifiseres med havstrømmer og vinder. Og hva er det vi ser her? Jo, her har vi en oppvarming, og IPCC modellerer da all den varmen og tilskriver den CO2.
Og da får man disse beregningene fremover. Dette jo av de moderate, det går helt opp i 6 grader. I gamle dagen når vi stod på ski og skulle komme litt høyt til værs, så hadde vi noe som het sprøytehopp. For det ga jo litt spredt. Du ser det i slopestyle, det vel i dag det heter. Det etter min mening det som ligger til grunn for teorien. Hvis du derimot ser disse som vel dokumentert tilbake, til og med lederen for Head Crew, altså temperaturleverandøren til IPCC, den kongelige sådan, så sier han, disse identiske. Hvorfor skulle det plutselig ikke være identiske her? Verre det ikke. Og det sier seg selv at dette en klassisk problemstilling som ikke skal behandles ved å bli betegnet for nektere, bli nektet midler til forskning og så videre. Det en klassisk avveining mellom bidraget til de to. Og ser vi noen andre tegn på dette, for havnivå har jo vært en viktig sak. Her, fra 1800 til nå. Her går havnivået ned, og det henger jo sammen med den lille istid, som gjorde at vann ble kondensert på land, og dermed så minsket havet. Så fra 1850 så har vi hatt denne linjen som kunne sammenlignes med den forrige rette linjen, og så har vi noe som slynger seg om. Dypt inn i IPCC-rapporten så spørs det om ikke det kunne symbolisere en naturlig variasjon, men IPCC konkluderer at det gjør det ikke. De havnivåmålingene som de refererer til, det den siste stigningen på cirka 3 millimeter per år. Det har vi her. Og her også, så det ikke noe forskjell. Men det tilnærmet null imellom. Og selvfølgelig, har vi nådd toppen her, så vil man gå inn i en lignende situasjon. Og her ser vi bidraget fra CO2 regnet fra utslippene. Så her det ikke noe å engste seg for spesielt. Men hva gjør IPCC? Og dette en histogram over de ulike faktorene. De sier det drivhusgassene. Og drivhusgassene, det da CO2, så det metan, litt halokarboner fra kjøleskap, og så ozon. Og til sammen 1,6 watt per kvadratmeter. Solen skinner inn ved ekvator i zenit, 1000 ganger så mye. 13 66 for å ta middelverdien. Men det noe mer. Se på denne kolonnen her. Den ikke engang spesifisert. Det hvor godt de mener at de dekker de vitenskapelige temaene her. Så det veldig høyt på dette med drivhuseffekten ved infrarød stråling. Men når det gjelder skyer og refleksjon ved aerosoler som påvirker lysgjennomgangen, så det altså low. Dette i 2007. I 2001 så var det very low. Og så kan dere jo tenke at skyer, det 65% skyer i snitt, 2% endring, det det dobbelte av dette. Så hvis det en systematisk endring i skyer, så overgår den langt effekten fra økte drivhusgasser. Og så sier IPCC, vi altså 95% sikre, men på hva? Og dette reddet jo Siv Jensen. De 95% sikre på at det mer enn 50% som menneskeskapt. Så det kan være 49% da. Som naturlig variasjon. Men i den sikkerheten så ligger altså low her på forståelsen. Hvordan kan man være sikker når basiskomponentene har altså en lav grad av forståelse? Og da går vi rett på CO2. For vi ser her at dette da temperaturen. Jeg tror
Da bare minne dere om en liten ting her. Ta med dere den. Det altså noe før 1950 ikke snakk om noe særlig effekt fra CO2. Så da vi her. Her gikk temperaturen ned, og så fortsatte den å gå ned, selv om CO2 steg. Og så steg den parallelt, og så har temperaturen flatet ut. Og hvis du går lenger tilbake, så var det jo da, altså hele 30-året her, med en markant temperaturstigning, hadde ikke noe med CO2 å gjøre. Faktisk på depresjonen i begynnelsen av 30-årene, så gikk CO2 ned, mens 30-årenes naturlige variasjon økte. Så her har vi jo naturens eget lille eksperiment. Og så kan jo, selvfølgelig når jeg har gått så mye politikere, så kan vi lure på hva som her, men i 1997 så holdt Tom Wigley, som en av ledende forfatter for IPCC, han holdt en tale for Hubert Lamb, som hadde vært leder for dette klimasenteret i England, og han sa at han var den største klimatolog for sin tid. Og han hadde levd med hele drivhusgassteorien fra Fourier, altså ikke levd sammen, men han hadde fått med alle faser fra Fourier i 1824 til Arrhenius i 1896 på 5,5 grad ved dobling. Men han hadde også fått med seg at Arrhenius angret. Han fikk jo Nobelpris i katalyse for øvrig, som var mitt etter hvert hovedfelt. Men han kunne altså bruke noe av den kunnskapen også til dette området. Så han hadde jo, og så hadde han fått med at i 30-årene så kom liksom denne drivhushypotesen tilbake. Og så var det ikke så mye snakk om det i 1960-årene. Da var det plutselig en ny istid. Og helt til slutten av 70-årene så var det en ny istid som var inne. Og så plutselig fikk vi en temperaturstigning, og da ble det CO2 for alle pengene. Men Hubert Lamb skrev i UNESCO Chronicle i 1973, det må være noe mer enn CO2, fordi når CO2 går opp, så går temperaturen ned, så går de av og til opp samtidig, men så går altså da ikke temperaturen opp når CO2 virkelig begynner å stige. Det var den ledende klimatolog i forrige århundre. Og ser vi tilbake i tid, her ser vi temperatur. Nei, sorry, CO2 mener jeg, den rød, og så temperatur. Er det noen god korrelasjon? Dette 600 millioner år tilbake som geologene har funnet. Det absolutt ingen. Se her, det vesentlig. Her går det ned. Og alle moderne målinger viser at temperaturen kommer først, og så kommer CO2. Og det skyldes jo at havet løser 50 deler, og atmosfæren har en. Det Henrys lov, den fra 1803. Men når temperaturen øker, så løses det mindre i havet, så du har altså en regulering etter hvert. Og så kommer da dagens temperaturmålinger. Nå vi altså på 1975. Og frem til her, og så det noen prognoser. Grønn værballonger. Blå satellitter. Og det altså fra 1996, hvis du tar sånne regresjonsanalyser, så det flatt. Dette er da beregnet temperatur ved IPCCs modeller, og dette snitt CO2. Og så konkluderer de for hver rapport. Her var de sikre. Her var de sikrere. Her var de sannsynlige, som over 66%. Her det 90, og nå det jammen blitt 95. Og så man altså klimafornekter, hvis man sier at her det noe som ikke stemmer. Hvordan redder de seg? Jo, i den siste rapporten så publiserte de ikke noe middelverdi. De publiserte ikke den. De hadde bare et stort område, og så åpnet de for lenger ned, helt ned til 1,5 grad. Og da kunne de jo si at innen dette området, så kan det være 75%.
Men da snakker vi altså om 300% usikkerhet. Det heller ikke spesielt vitenskapelig formidling. Så det ikke så enkelt å være skeptiker. Og bare for å ta litt av dette her. Dette Grønland, isbreer. Og Grønland det fine I forhold til Antarktis. Den ikke så skjermet. Så her får du med deg fenomenene. Og her I dag. Og vi ser jo det kommer opp. Og så det et relativt flatt parti som kalles Holocen. Og dette partiet cirka 2-3 grader varmere enn I dag. Og så det forskjellige topper. Og vi trenger ikke måle alt. Det full støtte fra den minoiske kultur, eller bronsealderen, romerske, middelalder og nå. Og kommer med 1000 års mellomrom. Allerede Kepler spådde I 1606, altså lille istid. Lille istid. At Europa ville bli varmere om 500 år. Han kunne noe om planetbaner, uten at jeg kan gå I detalj. Her ser vi CO2, målt I de samme iskjerner. Det jo ikke noe sammenheng, som vi har sett av de andre. Og så det som man gjør is som forsvinner på Grønland. Dette målinger, for man har jo målt på Grønland lenge. Og her ser vi 1930-årene, og her ser vi I dag. Og I 1930-årene så tok man bilder av Østgrønland, fordi det var rettsak I Haag mellom Norge og Danmark. Og så har man da I 2012 ble det publisert at det materialet, det var altså ikke så veldig tilgjengelig. Det materialet viste at det var like lite is da som nå. Og det ikke så rart, for her har vi smeltedøgn, regnet etter en viss definisjon. Og man kan ikke si liksom at Grønlands ismengde blir rasert her altså. Og Hubert Lamb, han fant jo I Antarktis, at I 30-årene så var det altså forskjellige, I forhold til tidligere, så var det forskjellige store temperaturforskjeller, og det det vi har nå også. Ja. Og så kan man jo se, her 50 års temperaturendring, det var det vi så på den forrige, men her det laget en kart på den nordlige, nordlige halvkule. Og vi ser jo her at her det partier hvor temperaturen har gått ned. Dette det beste man kunne beregne I 2004. Det var det som gikk inn I 2007-rapporten. Og dette skal man altså lage prognose på. Det derimot viser, det var det Hans Egede skrev om allerede I 1730-40-årene fra Grønland, når han gjenkristnet det. At det var en motfase mellom Europa, og da København for han, og Grønland. Og det var jo det vi så på den forrige. Den heter Nao, og fagsjefen på meteorologisk, som døde her, men han var jo da blitt bortimot 90, han hadde jo ingen sans for IPCC-modellene. Han sa det jo Nao som bestemmer. For Nao, det altså en North Atlantic Oscillation, og da tar man lufttrykket mellom Island, og så tar man det på Azorene lenger ned. Og da har man et mønster, nemlig at når det kaldt her, så det også kaldt her. Og det kaldt I Nord-Amerika. Men det bra her. Også når det blir lavere lufttrykk ved Azorene og høyere her oppe, så endrer vindmønstret seg. Da får du motsatt. Så nå skrives det da om 2014 I Norge. Innmari varmt. Det for så vidt vært et varmt år. Da. Men så var det jo da et av de kaldeste på over 100 år I store deler av Amerika. Og det jo gjennomsnittet som betyr noe, men ikke for media. Og man har jo greid å vende problematikken til ikke å være drivhuseffekten, men effektene. Altså ikke oppvarmingen basert på drivhusgasser, men effekten. Og da kan man skrive om storm. Det alltid et sted hvor det mer storm enn det har vært. Alt et sted hvor det kaldere eller varmere, og da skriver de om det varme. Og så det denne golfstrømmen. Her
Det en svær konveiebelt som kommer her og varmes opp vann og så kommer den hit. Og så kan vi bare se hva den kan ha å si for varmt vann I Arktis. De sier at nei. Det noen flere, et par tiår nå, så har det ikke vært noe vann som smelter isen I Arktis. Men her det altså målinger på strømningsnivå. Og det også da fra noen lamp-greier. Og så det gjort faktisk, for Nansen og Co. begynte å måle utenfor Skottland I 1900, og russerne på cola. Og enten man bruker cola eller Skottland, så finner man denne variasjonen. Den blå kurve de faktiske målinger. Her to grader forskjell. Og så kommer det da et studium som sier at nei, nå går golfstrømmen litt ned. Så nå kan vi kanskje forvente at det blir istid og riktig elendighet I nord. Altså, golfstrømmen varierer den. Og nå den sannsynligvis over toppen, og så går den ned igjen. Og det det som bidrar til kulde. Alle disse andre kurvene, det en måte å bygge opp hva det kunne være på, men det som denne forfatteren mener, det månen, som I 70 år trekker mer vann nordover på grunn av sin bevegelse, da den på den nordlige halvkulle, mens den I de neste 70 årene på den sydlige halvkulle, og da om den ikke trekker vannet motsatt retning, så dempes det. Og han fyren, da jeg var leder for Norsk Regnesentral, som drev med valtelling og forskning for valprosjektet til FN, så spurte jeg, jeg hører det en kybernetiker, altså en statistikk- og prosessmann i Ålesund, han professor der, som driver med sånn fiskepopulasjon og beregner dette. Hvordan kommer liksom han inn mot Havforskningsinstituttet som får alle ressursene? Nei, de ikke helt enige. Men fiskerne hører på Yndestad. Og det fiskerne, da fisken går etter mat og temperatur. Og så har de Stillehavet. En varm ansamling. Dette sør for Beringsstrevet og Kotskehavet. Eller en kald og tilsvarende varm. Så ikke sikkert at jorda blir noe varmere av dette, eller kaldere. Men poenget at den vannet som strømmer gjennom Beringsstredet og inn I Arktis og kan smelte is, det varmere I denne fasen. 30 år varmt, 30 år kaldt, som I Atlanterhavet. Og nå har jeg ikke tid til å se på så mye detaljer rundt dette, men hvis du kan se et mønster her, så det noe med vindene, og det har noe med denne NAO-indeksen å gjøre. Og den støtter opp om havstrømningsindeksene. Men selvfølgelig, vindene varierer mye mer enn havet. Og I 1995 så sa FAO I FN, Fishery and Agriculture, de sa, kan dere finne noe I det naturlige mønstret som endrer eller som kan forvarsles om de naturlige endringene. Ledet av Klyar Storin, han satt på utrolige mengder med russiske data, blant annet. Kjempefordel. Og så fant de at jordrotasjonen endret seg. Røffelig en 60-årssyklus. Det den som står her. Og så for å se overensstemmelsen, så bare plotter man den negative verdien her da også. Og så ser vi her, temperaturen kommer litt etter endring av jordrotasjonen. Cirka 6 år. Og det også en endring I vindene, mer langs lengdegraden enn langs breddegraden. Og breddegraden, det gir varmfase, mer langs lengdegraden den kalde fasen. Så de sa, se på jordrotasjonen, og så kan dere legge til 6 år. Og da vi rundt 2012, 2013, 2014, litt avhengig av. Og det jo dette som kalles jetstrømmer. Da. Når disse stramme, som I den varme fasen, så holdes den kalde lufta oppe, og så slakker de av, og så kommer det kald luft sørover,
og varm nordover. Og så får man denne type partier, og man får det I mye større grad. Og jeg nevnte denne Kepler. Her solinnstråling. Her det da fra år null. Og her temperatur. Og det jo det man da beregner på andre måter, at dette henger sammen med planetbanene, som gir en særlig konstellasjon hvert tusen år. Kepler den eneste som har hatt en riktig prognose, til og med 500 år før. Så skal jeg da nærme meg her, fordi man må spørre seg, kan man stole på IPCC? De den representanten vi gjerne vil de skal være, som da verdens samfunnets balanserte vitenskapelige konklusjon? I stedet for denne variasjonen, som var akseptert, det var flere hundre publikasjoner og flere hundre forskere som hadde, og det var arkeologiske beretninger, en rekke data utover hva man kunne finne av geologiske målinger. Så kommer Michael Mann og lager hockeykølla, hvis noen har hørt om det. Alt borte, og en skarp økning der. Og dette baserer han på tre ringer, og så ser vi følgende. Hva det som har skjedd her? Jo, dette treringene fra 1900 og opp til 2000. Altså etter 1960 går de ned. Og han konkluderer da på bakgrunn av blant annet treringer, selv om han har også annen informasjon, at i denne perioden så de gyldige. Men i denne perioden, hvor man egentlig kanskje kan analysere det best, så de ikke gyldige. Derfor erstatter han dette med instrumentmålinger, så gjør han noen triks med metodikken, og så kommer han til denne kurven. Men det må jo Michael Mann få lov å gjøre, bortsett fra at han skriver at han bruker tradisjonell metode. Det gjorde han ikke. Og hadde han skrevet hva han gjorde, så hadde enhver statistiker som bruker multivariabel statistikk skjønt hvor landet ligger. I tillegg var det masse feil med dataarkiv og det hele. Men på grunn av sin metodikk å blande inn dette, så finner han altså ut dette. Ja, hvorfor fant ikke IPCC ut dette da? De skulle jo vurdere kvalitet. Ja, Michael Mann, 2 år etter at han tok sin PhD, kom med disse tingene, og 3 år etter at han tok sin PhD, så ble han leder for hele gruppa som skulle evaluere paleoklima tilbake. Bok og havresekk. Og dette ble det kongsargumentet for IPCC, fordi middelaldervarmen forsvant, lille istid forsvant. Så skal jeg bare slutte med disse kurvene her. Men hva kan være tilfelle med sola? Jo, vi ser jo her at når du teller solflekker, og det kunne man særlig gjøre når Galileo fant opp kikkerten, så fant man dette mønstret her. Vi ser jo det at dette mønstret her var det kaldeste delen av lille istid. Her opererte Napoleon og hadde det ikke særlig bra, og her var det også kaldt. Så man kan se fra disse soltellingene av flekker som her, antall flekker, at når det lite flekker, så det kalde perioder. Nå vi her. Nå det ingen solflekker. Og når overskriften var at det ble kaldere, så det jo fordi det lite solflekker, og solsyklusperioden blir lengre. Det gjør den også når det blir kaldt. Og så sier man, nei, det ikke noe særlig sammenheng mellom skydannelse, for poenget her at solflekker har noe med magnetfelt å gjøre, og det skjermer mot kosmisk stråling, og kosmisk stråling kan generere dannelsen av skyer. For meteorologene ikke vet ikke hvordan skyer blir dannet. Det en av grunnene til at de ikke så gode på værmelding heller. Så kan man jo gå da, og se her. Ja, her Lake Victoria. Og da har vi da blått, som
nivået på innsjøen, og rødt som solflekker. Jeg vil jo si at det ganske god korrelasjon, at skiller bedre enn for CO2 og temperatur, slik IPCC-beregning. Og sånn kan du se på Andesfjellene, isbreer og en rekke alpene. Det følger temperatur, og ikke CO2-nivå som måles parallelt flere sånne steder. Ja. For de som leser veldig raskt, så det jo mange sånne variasjoner. Jeg vet ikke om dere hører på dem. Den Golfstrøm-varianten. Dette en tropisk, det blåser jo fra sør og nord, og så samles de rundt ekvator. Det jo noe som heter Corioliskraften. Men den zonen, den varierer. Og den berører Sahel-området. Så den har 60 års. Så når Nobelkomiteen sa at klima betydde noe for problemene i Sør-Sahara, så det klart at det et poeng, men da var det begynt å bli, da var det begynt å bli grønnere igjen. For det en seksårssyklus på det også. Så Nobelkomiteens begrunnelse, den var feil. Men man kan jo gi Nobelprisen av andre grunner også. Så hadde PDO, det nevnte jetstrømmene har jeg nevnt. Kvasibinal oscillasjon. Den bare på 26 måneder, og jeg har sett masse publikasjoner som kobler den til solflekker og variasjoner i Arktis. Den hører vi ikke noe om. Og jeg har brakt den inn på bloggen noen ganger, da kommer det en sånn, det vi kaller bloggtrollene, med 3-4-5 innlegg, så den blir borte. Men den som fant ut dette, det var den glittrende matematiker og senere fysiker og senere atmosfærisk fysiker Richard Lindzen ved MIT. Han ble karakterisert som et ualminnelig lovende forsker da han hadde 2 år i Norge. Men da han støttet vår teori, så ble han da aparte både i Norge og mange andre steder. Og så har du solflekkene, og så det mange forskjellige solsykluser. Så bare en på drivhus, og det går på tipping point, katastrofe. Vi ødelegger samfunnet for fremtiden. Og det kunne man jo sagt hvis det ikke hadde vært noe CO2, og sett effekten av den. Den stiger raskt, og så vi der. Preindustrielt, og så vi der nå, og så vi 600 da, om noen år, kanskje. Det har jo nesten ingen effekt. Og hvordan, hvis du tar da denne doblingen, altså du helt her borte, ja. Og så skal dette være tipping point, når du vet at det har vært 20 ganger så mye CO2 på kloden før, og den hadde det alldeles utmerket. Nei, jeg tror jeg skal ta litt om IPCC, hvis jeg får det. IPCC som verdens samvittighet. Hva slags organisasjon det? Ja, den ble dannet på bakgrunn av Brundtland-rapporten, som i 1987 konkluderte med at oppvarming var menneskeskapt. Et år etter kom IPCC, som har det som sitt mandat. Det det de skal se på, betydningen av menneskeskapt oppvarming. Og det følger de bra, men det ikke det de sier. De sier de jobber med klima, og naturlige variasjoner like viktig. Når jeg leser IPCC og konklusjonene der, så det som å se en besvarelse som har en agenda i samsvar med mandatet, og alle de tingene som observeres prøves og tolkes på best mulig måte utifra at det menneskeskapt. Og det vil si at man legger masse ting i skuffen, for ellers så holder ikke vann. Lenger inn i rapporten så står masse av motforestillingen, og de tingene vi satser på. Så hva IPCC? IPCC på mange måter summary for policymaker, som lages før, og så justerer man litt på rapporten, som på 1000 sider, i etterkant. Hvor mye og hva som justeres, det vet vi ikke. Dette uten inngrepen fra politikere? Nei, for det første så jo IPCC som organisasjon oppnevnt politisk.
Denne politisk oppnemte organisasjonen velger forskere I samsvar med sitt mandat. Så de velger ikke nødvendigvis verdens beste, men noen av dem har vært med, og noen av dem har forlatt fordi at ingen av deres synspunkter blir ivaretatt I konklusjonen. Så det og det altså et ledd I de formelle prosesser hvor myndighetene, altså nasjonene og politikere får anledning til å gå igjennom. Og har det skjedd? Altså I 1995-rapporten så var jo konklusjonen at det var ingen grunn til å konkludere om noe menneskeskapt. Man måtte redusere antall naturlige variasjoner betydelig før man I det hele tatt kunne si noe om det. Det ble endret til at det var en discernible, altså I realiteten 66% sannsynlighet for menneskeskapt CO2-innflytelse. Hvor kom den fra? Dette kan vi holde et eget foredrag om, men det var en avis I Washington som påviste en link og et brev fra myndighetene, og det var fra Al Gores del av organisasjonen, som forlangte en rekke endringer. Sådan ble det. I siste rapport så konkluderer professor Toll med at han vil trekke seg, fordi Summary for Policymaker har en helt annen konklusjon enn det som ligger I material. Hvem professor Toll? Han en meget ettertraktet professor I miljø, klimastrategi og økonomi, som har laget en assessment-bok som FN bruker I sitt arbeid. Og han har gått gjennom all litteratur på CO2 og temperatur, og så konkluderer han med at opp til 2,2 grader så det bare fordeler. For fattig og rik. Og det inkluderer mer CO2. Det jo CO2 I drivhus opp til 1000 ppm for å øke veksten. FAO har data på dette helt opp til 2000 ppm. Går det bra. Og plantene blir mer robuste mot salt og andre forhold. Så det ingen grunn til at man skal komme til at veksten ved ytterligere temperaturøkning skal gå ned. Den skulle ifølge IPCC bare gå ned 10%. Men når lederen for Bjerknesenteret står og forteller på TV-en, så sier han ikke at det veksten som går ned 10% I forhold til en totalvekst på 60%. Altså den går ned bare vekst opp til 54%. Han sier at matproduksjonen går ned 10%. Hva med rapportene? 28 av 44 undergrupper hadde representanter fra World Wildlife Fund. Bill Hare, en av Greenpeace-legenden og talsmann fra 1992, han har vært med både I grupper og ellers med innspill, som representant for det kjente tyske forskningsinstituttet Potsdam, men han jo ingen forsker. Da Paul Reiter, professor ved Pasteurinstituttet, og kjent FN-rådgiver for alt som har med malaria å gjøre, da han skulle være lead author for kapitlet, så var det noen som fant ut at det stemte jo ikke, for han hadde jo en doktorgrad om malaria under lille istid I London. Så da ble Siri Kovats leder for den gruppen. 10 år etter det, så tok hun sin doktorgrad. Hun hadde ingen publikasjoner. Her har vi oversatt en bok. Den heter det klimarealisme, Den oppblåste tenåring, som ble tatt for å være verdens topp klimaekspert. Der står det masse mer. Dette kort. Og så får vi komme hit da. Ingen systematisk sammenheng mellom CO2 og temperatur. IPCC har mange feil overdrivelser om drivhuseffekten, og flere dementier. Det bare havnivå igjen, og dere så jo den kurven. Ja. Og på havnivå, hva det de bygger på? Målingen fra satellitt jevn den, men de velger en målestasjon I Hongkong-området for kalibrering.
Og Nils Christian Mørner, kjent svenske president for den havnivå- og kystorganisasjonen, Inka, fra 1928, han sier det at det fire andre stasjoner I Hongkong de kunne valgt, og da ville stigningen vært en helt annen. Og det skulle jo avgjøres vitenskapelig, ikke ved at Mørner også blitt fornektig. Det var 2-3 grader varmere på kloden, og da var kloden vesentlig bedre for dyrking og I det hele tatt eksistens enn den nå. Det er ikke nå vi har den riktige temperaturen. Og CO2 stimulerer vekst og bedre forhold. Det har jeg vel nevnt. Sol og vinder og havstrømmer styrer klima. Den kan vi ta et seminar på. Det blir kaldere med minimum mot 2040, sånn som det ble I 18, begynnelsen av 1800 under Napoleon. Solflekkmønstre er akkurat det samme som da. Og dette mener da solforskerne. IPCC har nesten ingen autoritative solforskere. Og derfor så går vi mot noe kaldere. For golfstrømmen skal også reduseres. Og da må vi også tenke på at I denne perioden så går vi opp til altså 10 milliarder mennesker som skal ha mat. Det førevareprinsippet, hvis man virkelig skal prioritere. Og så har andre deler av FN skrevet 2014 var det beste året I historien. Aldri så mye mat, så lite vold, til tross for Syria. Eller man har kanskje vært litt sett det som et isolert eksempel, vet ikke. Lite død I barsel, høyeste forventet levealder. Og klimaeffektene gunstige, til tross for det som står I avisen. Det bare å se statistikken på orkaner I Karibien. University of Florida har ingenting med det som skrives I norske aviser. Orkanen på Filippinene var ikke engang den sterkeste. Og hvis du ser mønstret hvordan den variert, så det noe helt annet enn det vi nå. Så ødelegger vi kloden for våre barn, I alle fall ikke med klimaeffekt. Takk for meg.